For spørsmålet selv om jeg akkurat har avslørt det for så vidt, hvilken by Norges sjette største, har 19 partier som stiller til valg, fra før 13 partier innvalgt I perioden, og har et arbeiderparti som blir pustet I nakken av Kristelig Folkeparti. Svaret altså Kristiansand. Og det har dere sikkert gjettet. Høyre, som utfordrerpartiet, suverent størst, men det nesten en måned igjen med valgkamp, og det ikke alle målinger de klarer å få flertall med bare noen få. Kanskje trenger de mange støttespillere. Kenneth Mørk, du Arbeiderpartiets ordførerkandidat. Forløpig ser det litt sånn pass ut på målingene. Hvordan skal dere klare å snu dette på så kort tid? Ja, foreløpig så ligger vi litt lavt på målingene, men det jo viktig å huske at det ganske lenge til valgdagen. Nå har vi begynt å mobilisere. Vi har begynt å snakke egen politikk. Høyre har begynt å snakke egen politikk endelig. Det betyr at vi endelig har noe politikk å snakke om. Tidligere har de jo unngått det med nebb og klør, og det betyr at vi har stor tro på at vi klarer å mobilisere inn mot valgdagen og få et ganske godt resultat I Kristiansand. Men dere kommer ikke til å kunne styre byen alene. Hvor mange partier dere beredt til å ta med dere dersom dere trenger dem? Vi ser for oss 4-5 partier fra sentrum og over på venstre sida. Det jo et litt brokete politisk landskap I Kristiansand. Heldigvis så tilhører de aller fleste på borgerlig side, og vi bruker ikke veldig mye tid og energi på de, men våre venner I sentrum og våre venner til venstre for oss, de ønsker vi et godt samarbeid med. Men da lurer jeg på, regner du Kristelig Folkeparti inn blant disse vennene, eller tenker du at de tilhører borgerlig side og bare det? Nei, I Kristiansand så anser vi ikke Kristelig Folkeparti som et sentrumsparti. De har vel definert seg som borgerlige. Og vi opplever nok at de veldig, veldig konservative og gjerne nesten litt mer borgerlige enn det Høyre, så det gjør vi ikke. Mathias Bernander, du ordførerkandidat da fra Høyre. Nå skal det bli slutt på politisk kaos, har jeg sett du har sagt mange ganger. Men det så sikkert da? 7 av 10 velgere I Kristiansand stemmer jo ikke på dere, så noen må jo du også ha å leke med. Nei, vi går til valg på et klart politisk prosjekt, og det det vi tror at velgerne vil gi oss tillit til, og håper at de vil gi oss tillit til å danne sammen med våre borgerlige venner. Og da regner vi det Kristelig Folkeparti, Venstre og Fremskrittspartiet. Vi har vist at vi kan styre Kristiansand rolig, trygt og offensivt før, og det har vi tenkt å gjøre igjen med å sette de viktigste sakene først. For jeg tror velgerne I Kristiansand lei av politikere som bytter partier og flertall som ryker, og de ønsker fokus på det viktigste, helse og oppvekst, og en politikk som gir dem mer penger igjen I egen lommebok. Vi skal gå på sakene snart, men Charlotte Finstad, du da ordførerkandidaten fra Kristelig Folkeparti. På siste målinger her nede på Sørlandet så har jo dere en oppslutning som moderpartiet bare kan misunne dere. Men det bare sånn at du automatisk gir støtten din til Høyre, eller kommer du til å koste? Takk for det, og takk for å komme her. Måling jo måling. Det valget som gjelder. Det som Kristiansand trenger nå jo et styringsdyktig flertall. Og det vi har sagt at vi vil gjerne være med og lede og styre Kristiansand, og stå skulder med de vi samarbeider med. Vi har, altså målingene viser at Høyre gjør det godt. Det viser også at vi gjør det godt. Men hva som blir resultatet, det vil tida vise. Selvfølgelig, hvis du skal sikre da flertall for, la meg bare stille ferdig spørsmålet. Hvis du skal sikre flertall da for Bernander og hans folk, hva vil du ha igjen? Altså, våre viktige saker jo at vi har en god KrF-politikk, og det den politikken vi vil ha gjennomslag for. Så hvordan samarbeidet blir, det vet vi ikke enda. Men det at vi kan være en brobygger og en samarbeidspartner, det vil vi veldig gjerne være med og lede Kristiansand videre til. Tilbake til deg, Mørk. Vi ser jo da at noen I ferd med å bli relativt gode venner da på borgerlig side, særlig KrF, Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre. Hvis det også denne perioden kommer opp mot 13 partier som velges inn, hvordan ser du for deg det skal bli å navigere? Alle som har fulgt bittelitt med I politikken I Kristiansand vet jo at den tidligvis har vært ganske høylytt. Nei, altså først og fremst jo den partihoppingen som vi har opplevd I den perioden som har vært nå, det har jo vært ganske langt til høyre for oss, så det tror jeg vi slipper å tenke på.
Og så, som jeg sa i sted, vi er jo innstillt på å ha et sentrum-venstre-alternativ, gjerne rød-grønt, hvis det er mulig. Så jeg tenker at det vi skal jobbe for, det er jo en politikk for å utjevne forskjeller. Også for disse her to fullføre sine setninger så ofte som de bare kan. For det er jo nesten det en hører i enhver debatt. De er så samkjørte at det er nesten litt fantastisk. Men hva blir den store endringen, altså utover at det er nå en annen ordførerkandidat enn han som har sittet de siste fire årene? Hva kan du og ditt parti gjør annerledes nå, for som sagt, målingene kan jo tyde på at kristiansanderne er ikke helt imponert. Nei, jeg tror det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å ta inn over oss at vi har utfordringer i Kristiansand, vi er nødt til å ta inn over oss at vi har et utenforskapsproblem, vi har et lavinntektsproblem, og vi har veldig mange mennesker som sliter. Og det er jo en av våre viktigste saker i dette valget, det er å løfte levekår, bekjempe utenforskap og utjevne forskjell. Og det begynner allerede i barnehaven. Mens alternativet da til Høyre, det er blant annet å senke eiendomsskatten, det er vi veldig, veldig imot. Det gir lite igjen i lommeboka til den enkelte, og tapper kommunen for veldig mye penger, så vi kan bruke på andre ting. Men dere er jo likevel opptatt av samme sak, egentlig alle tre har jeg sett når det gjelder dette med utenforskap, men hvorfor må det være så forskjellige løsninger blant annet? Det må ikke være forskjellige løsninger, men vi tror jo på litt forskjellige løsninger. Og det er klart at både vi og KrF tror nok på et større innslag av private, ideelle og frivillige sektor inn i det arbeidet. Eller sosiale entreprenører. Ta for eksempel Hopeful og Pitstop, som er to sosiale entreprenører som holder til i Kristiansand, som hver dag jobber med en metodikk som får unge fra utenskap og inn i arbeidslivet og tilbake igjen på skolebenken. De viser at de gjør, det virker, og det er jo det vi ønsker å være med på og legge grunnlaget for. Og der har vi sagt at vi ønsker blant annet å formalisere samarbeidsavtaler med denne type aktører, nettopp for å stå sammen i kampen mot utenforskap i Kristiansand. Mm. Finnes det, hvis du nå skulle bli da et flertall som dere er en del av, så kan nok være at Moderpartiet og Olaug Bollestad vil følge nøye med på. Men hva er det viktigste da for å sette et skikkelig KrF-avtrykk? Da jeg snakket med deg på telefon før helgen, så var du blant annet opptatt av alkoholpolitikk. Det stemmer. Og vi vil jo ta vare på de svakeste i samfunnet. Vi vil løfte de. Og som Kenneth sier, det må vi ta inn over oss. Vi vil jobbe for innenforskap, ikke utenforskap. Vi vil sørge for at vi kan være enda tydeligere i frivilligheten med å løfte den. Vi har blant annet også sagt at vi vil ha mindre skjerm og mer lek i skolen. Men vi drar det egentlig enda lengre og sier det vil vi for alle generasjoner. Vi må vekk fra den skjermen og se mennesker mer. For vi tror at når vi kan se enkeltmennesker, når vi kan heie frem potensialet som hvert menneske har, så bygger vi menneskeverdet. Og da skaper vi en mye tryggere kommune å bo i. Fortsatt så kan det høres ut som for utenforstående at forskjellen ikke er kjempestor, i hvert fall mellom dere, men du leser det kanskje annerledes, Mulk. Men forskjellen er ganske stor, fordi Arbeiderpartiet mener at det offentlige har et større ansvar for å begynne tidlig. Tidlig innsats, forebygge senere, altså når man blir eldre, og hjelpe folk inn gjennom skole og inn i arbeid. Og så er det jo et lite paradoks at vi snakker om innenforskap når vi har et KrF, som også tar til ordet for å ta ut ros og kompetanse, altså seksualitetsopplæring i skolen, fordi at det har et budskap som ikke er helt i tråd med det de ønsker. Det er veldig uheldig. Vi vet at vi har veldig mange skjeve på Sørlandet som opplever at levekårene er vanskelige, og da de vil ikke få det noe lettere med den holdningen som KrF har til dette. Svare kort på det, Finstad. Det vil jeg veldig gjerne. Og vi står veldig støtt på de kristne verdiene. Vi tror på det at vi bygger på de bibelske grunnverdiene. Det har landet vårt gjort i årevis, og det skal vi fortsette å bygge på. For vi tror at når vi kjenner våre røtter, så er vi også mye tryggere i møte med nye kulturer og nye mennesker. Men det å også se enkeltmennesker, yes, det stemmer. For vi skal se alle, og alle skal bli sett. Men vi tror likevel på å stå på de kristne verdiene. Så ja, vi sier nei til rosa kompetanse.
Hvor enig du I det, Valander? Ja, det vi ikke enige, og det klart at jeg kommer opp fra et parti som bygger på den kristne kulturen og bygger sin prinsipprogram og sin prinsipppolitikk på det. Men jeg kommer til å gå først I skjeve Sørlandsdagen, og de skal ha toget sitt der for å feire mangfoldet Kristiansand har, og for å ønske et større mangfold velkommen til Kristiansand som by. Det jeg stolt av. Jeg stolt av et parti som fronter den saken. Mm. En annen sak som har vært mye snakk om I mediene det siste året jo det faktum at Kristiansand en sammenslått kommune. Søgne og Sogndal ble slått sammen med Kristiansand. Jeg hører ikke at dere snakker så mye om det I valgkampen I år. Kan vi ta en kort bit på alle tre, begynne med Arbeiderpartiet og Mørk? Hva bør skje? Skal Kristiansand bestå som den Nå har vi jo dratt den saken så langt som jeg tror at vi kan dra den, og vi har jo gått I bresjen for å bevare egen kommune. Nå var jo dette her en tvangssammenslått kommune, og bruke tvang, hverken med å løse opp eller slå sammen, det mener jeg en veldig, veldig dårlig idé. Så da får du bli sånn der? Nei, det ikke det jeg sier, men nå går det mot en folkeavstemning. Regjeringen legger opp til at det blir en lovendring som gjør det mulig, og da får vi ta følgene av det. Men her det veldig, veldig mange følgefeil, som veldig uheldige for Kristiansand, og vi har virkelig stått opp for det vi tror på med å bevare vår kommune. Berlander, det var jo Høyre I regjering som gjorde dette. Du skal slippe å svare for akkurat det, men hva det Kristiansand Høyre mener I denne saken nå I det vi nærmer oss valget? Nei, vi mener jo helt klart at vi står best sammen som en kommune, og vi en kommune som går med underskudd og bruker flere hundre millioner på å splitte den opp, det I hvert fall en veldig dårlig idé. Og så har jeg lyst til å gi litt honnør, for jeg tenker det fint å gi honnør til politiske motstandere. Jeg vil gi honnør til Kenneth og spesielt sittende ordfører Jan-Oliver Skisland for å ha vært veldig tydelig mot egen regjering I denne saken. Det har gjort at vi har stått sammen og vært en klar front fra Kristiansand. Men det beviser jo det vi også sier at dessverre når Arbeiderpartiet styrer og Arbeiderpartiet styrer Norge, så får ikke vi gjennomslag på de viktigste Kristiansandslagene. Og derfor har vi lyst til å vinne makten tilbake I Kristiansand og etter hvert I regjeringsmakten, sånn at vi får gjennomslag på våre viktigste saker. Kommer alltid litt ris etter ros. Jeg må spørre deg også om Kristiansand skal fortsette som storkommune. Vi ønsker at Kristiansand skal fortsette som en storkommune. Det brukt flerfoldige 100 millioner på å få dette til. Og nå har vi så mange utfordringer I vår kommune, ikke minst med de svakeste. Vi har mange, vi har eldreomsorg som står med store utfordringer. Vi vil heller bruke pengene på våre innbyggere. Da står dere mer eller mindre samlet der I hvert fall. Da takker vi dere av. Kenneth Mørk, ordførerkandidat fra Arbeiderpartiet, Mathias Bernander, ordførerkandidat fra Høyre, og Charlotte Finstad, ordførerkandidat fra Kristelig Folkeparti.